Og vi kan ønske hjertelig velkommen til et meget eksklusivt webinar som altså laget spesielt for Vestby kommune. I enheten FIX, der jeg arbeider, som altså står for forskning, innovasjon og kompetanseutvikling i skolen, en enhet ved Universitetet i Oslo. Her har vi laget webinarer nå i et år, og dere skjønner alle sammen hva som er bakgrunnen for dette når jeg sier at det har vært i et år. I disse webinarene som vi lager vanligvis for hele Norge, eller som er åpen for alle, så har vi berørt temaer som er aktuelle for skoler og lærere, og det er det vi også gjør i dag. Jeg har vært med på samlinger i Vestby kommune. Dere har hatt besøk av andre fra FIX også, både skolelederne og lærerne. Og da har det delvis vært fysiske samlinger, og vi har hatt en annen samling som har vært mer av en workshop. I dag inviterer vi altså til et webinar. Du skal få noen input og noen formidlinger fra oss som er panelister eller bidragsytere. Jeg heter Bjørn Bolstad, jobber som sagt i enheten forskning, innovasjon og kompetanseutvikling i skolen. Og en av våre partnere er Vestby kommune. Vi har tidligere hatt noen samlinger og lagt vekt på elevaktive arbeidsformer. Vi skal i dette webinaret runde av foreløpig tematikken elevaktive arbeidsformer, og skal bevege oss videre til det vi kan kalle dialogisk undervisning. Disse to tematikkene henger sammen. Når man begynner å jobbe undersøkende og utforskende med elevene, så kommer man fort inn i en dialogisk situasjon. Og vi skal altså i løpet av de nærmeste halvannen timene prøve å gjøre litt tydelig hva vi mener med dialogisk undervisning, hvordan det kan arte seg, og dere skal få noen råd og anbefalinger om hvordan dere kan jobbe med dette. Jeg har også med meg to lærere fra Vestby kommune, og vi skal starte med disse. Vi skal nemlig starte i praksis. Og det er to lærere fra Bjørlien skole, nemlig Heidi Fresk og Kari Fyran Vestby. Jeg vet at på Bjørlien så har dere jobbet litt, som mange andre lærere i Vestby, har dere jobbet litt med å prøve ut dette med elevaktive arbeidsformer. Og jeg tror det dreier seg særlig om undersøkende metodikk. Og dere skal få lov til å fortelle oss andre om hvordan dette har løpt av sted, og erfaringene dere har fra arbeidet med å få elevene til å undersøke virkeligheten sin. Vær så god, Heidi og Karin. Vi ble bedt om å snakke om et prosjekt vi har hatt, hvor vi har forsket på musklene våre. Da vi skulle starte med det, så tenkte vi at vi må begynne et litt annet sted, for noen av oss lærerne var ikke så trygge på hvordan vi skulle gå frem, og det var relativt nytt for elevene. Så vi tenkte at vi må først øve på metoden. Og da valgte vi nysgjerrigper-metoden og fulgte den nokså slavisk. Og så tenkte vi at vi må forske på noe som ligger barna nært, og noe de tror de kunne fra før. Og da forsket vi på aking, og vi forsket på det å sende av gårde papirfly. Når det gjaldt akingen, som sagt, vi brukte nysgjerrigper-metoden, og vi brukte ganske mye tid på å avklare en del begreper, sånn at vi kunne snakke samme språket. Vi brukte mye tid på dette med forskjellen på en problemstilling og en hypotese, hva er egentlig hva. Og så skulle de da sette opp sin egen problemstilling i forhold til aking. De hadde tre valgmuligheter. De kunne bruke, det var rumpeakebrett, og det var pose, og det var akematte. Men om de ville måle hvor langt det gikk, eller hvor fort det gikk, eller hva som gikk kortest, eller sånn, det var opp til elevene selv. Så dro vi ut i akebakken med målebånd og stoppeklokker og det de trengte. Det hadde de satt opp en liste på før vi dro ut, hvilket utstyr de trengte. Og de lå rundt i bakken og noterte og forska i praksis. Så kom vi inn igjen, og da skrev vi en rapport.
Og det morsomste var jo selvfølgelig når hypotesene de hadde ikke stemte. Og da ble det ganske mye fine samtaler og refleksjon rundt hvorfor ble det slik. Og de kom liksom fram til selv at det måtte jo ha noe med tyngde å gjøre, det måtte ha noe med flate mot snøen å gjøre, og så videre og så videre. Dette forskningsprosjektet det brukte vi en dag på. Så er det videre til papirflyene. Det var et litt mindre prosjekt. Det varte i 2 timer. Og der satte vi lærerne problemstillingen. Og det var hvilket fly går lengst. De fikk 3 maler. Så de kunne brette 3 ulike papirfly. Og så var det å sette opp hypoteser hva de trodde. Hvilket var det som kom til å gå lengst. Så var det ut og teste. Og så inn igjen, skrive rapport, stemte hypotesen, hvorfor ikke. Og denne gangen så hadde jeg også muntlig framlegg. Og da så de raskt at det var en del som hadde oppnådd samme resultat. Og igjen mye fin refleksjon og dialog blant elevene. Det som var veldig morsomt nå, det var at nå satt liksom forskerspråket. Vi hadde plutselig et metaspråk. Vi kunne snakke om forskning, og vi forsto hva det innebar. Og når vi hadde gjort disse 2 forsøkene, og vi hadde øvd på metoden, så følte vi at vi var klare for et litt større forskningsprosjekt, nemlig det som handler om muskler å gjøre. Da er det jeg som skal ta over her. Her var det da at elevene skulle velge seg ut en øvelse de skulle gjøre, og tidsspennet på dette prosjektet var 4 uker. Vi gjorde det mellom vinterferien og påske. Og forarbeidet vi hadde gjort, det var at vi hadde da jobbet en stund med skjelett. Vi hadde jobbet med muskler, vi hadde jobbet med nervesystem. En av oppleggene vi gjorde var at vi hadde tegnet omrisset av elevene på et stort gråpapir, og så tegnet og skrevet ned navnene på muskler og knokler. Så hadde vi også hatt en gjennomgang i forkant av hvilke muskler som brukes til hvilke aktiviteter, hvilke bevegelser, sånn at elevene hadde et begrep om hva musklene blir brukt til. Selve forsøket begynte med da at vi hadde en idémyldring i plenum, hvor vi skrev forskjellige muskeløvelser på tavlen. Dette for å kunne luke vekk det som var vanskelig å måle, for dette skulle være et målbart prosjekt. For eksempel sit-ups kom vi fram til at det var vanskelig å måle. Så hadde vi en gjennomgang av de øvelsene som kom opp på i demildringen, og hvordan man gjør slike muskeløvelser riktig. For målet med forsøket var å se om vi klarte å styrke noen muskler, spesifikke muskler vi har valgt ut ved å gjøre visse øvelser, eller om vi klarte å tøye noen muskler ved å gjøre noen andre øvelser. Så det måtte elevene bestemme seg for, hva slags øvelse vil de ta. Da var det alt fra planken til push-ups til spensthopp. Noen ønsket å prøve å komme ned spagaten. Og da måtte de lage en plan for hvordan de skulle trene dette. Når skulle det trenes? Hvordan skulle det måles? Her har vi 2 sider fra 2 forskjellige forskerbøker. Hvor elevene har skrevet ned henholdsvis planken. Og den ene ville ha med spenst i tillegg. Og den siste ville også øve på planken. Det er bare en sånn liten oversikt hvor man ser datoer, hvor lenge de har klart det, og så til slutt så har de hatt en siste notat. Et eksempel var at planken, da fant vi at vi måtte ha en partner som kunne se på deg om du gjorde øvelsen korrekt, som også kunne hjelpe deg å ta tiden. For når man står der, så har man nok å konsentrere seg om, fordi de også har prøvd planken før. En annen øvelse var pull-ups. Da hadde vi kriterien at vi skulle begynne med strake armer, vi skulle henge i dørkarmen, som dere ser eleven til høyre i bildet, og at for å klare 1 pull-up, så måtte vi få nesen opp til dørkarmen. Og underveis så fant vi ut at vi kunne ligge under pulten og holde oss fast i tverrstanga og ta kroppshevninger der. En annen øvelse var at vi tok spenst. Den syntes de var veldig morsom, teipet et målebånd opp etter veggen, og så måtte vi bestemme kriterier. Hvem skulle gjøre med sko, hvem skulle gjøre på sokkelesen, skulle man stå stille eller skulle man ta løpefart. Så alt det her var jo elevene med på å bestemme,
hvordan dette skulle gjennomføres. Varigheten var jo da som sagt fra påskeferien, nei, fra vinterferien til påskeferien, altså 4 uker. Vi skulle gjøre det på skolen. Noen fikk muligheten til å gjøre hjemme i helgen. De færreste gjorde det. Vi fant at det var et fint avbrekk i løpet av dagen, og målet var å holde på igjen 5 minutter per dag. Vi noterte da i forskerboka hva vi trente på, hva vi gjorde, men vi prøvde å ikke ha resultatet hver dag, for det kan jo være demotiverende, fordi de ønsker seg jo en forbedring fra gang til gang, og det var jo ikke tilfelle for alle. Så fokus på treninga er ikke nødvendigvis på resultatene hver eneste dag. Til slutt så hadde vi da en siste test. Hvor var vi nå? Har vi blitt bedre? Det var det absolutt ikke alle som var blitt. Vi snakket rundt hva skyldes det at vi ikke har blitt bedre? Har vi trent for lite? Har vi trent for mye? Har vi trent for ofte? Så her hadde jo elevene sine ideer. Noen av testene ble tatt etter påske, så da var det jo påskegodtet som fikk skyld. De neste par slidene så har vi klippet inn fra Book Creator-rapporter som noen av elevene har laget. Hvor de har fremstilt i graf, hvor de har skrevet opp hva de har trent og når de har trent og hypoteser og så videre. Her var det jo en elev som hadde en hypotese at han skulle klare 40 knebøy når han var ferdig. Men vi ser på resultaten at resultatet ble jo 1000. Det kunne sikkert bare fortsatt i det uendelige. Og da kan man jo diskutere gjennomføringen av disse knebøyene. Her er en som er kjempefornøyd, som faktisk har nådd målet sitt. Og bare det i en skolehverdag, å kunne skrive «jeg har nådd målet mitt», må jo være veldig, veldig givende. Her også, hypotese er skrevet opp, og det er illustrasjoner. Så her ser vi at det er veldig variasjon i hvordan elevene fremstiller sitt resultat til slutt. Dette er som sagt brukt i, laget i Book Creator på iPad. Her også ser vi knebøy og resultatene skrevet inn, sånn at man fikk en graf til slutt. Det vi opplever da med dette forskningsprosjektet er at det er veldig lavterskel og en fin måte å lære seg både elevene og lærerne nysgjerrig per metoden. Tidsspennet var veldig overkommelig, 4 uker, 5 minutter hver dag. Og hvis det var en dag man ikke rakk, så var jo ikke det helt krise det heller. Elevene mestret på sitt nivå. Det var ikke sånn at vi sammenlignet mellom hverandre. De skulle kun konkurrere eller forske mot seg selv. Så alle får forsket, og ja, alle får brukt kompetansen sin. Det var det Heidi og jeg hadde. Tusen takk så langt, Karin og Heidi. Jeg håper jeg kan få beholde dere litt i rutene, fordi jeg har noen kommentarer og spørsmål. Først må jeg si at det var veldig oppløftende og inspirerende å høre. Og jeg har noen kommentarer, men jeg lurer på om jeg først kan spørre dere litt om deres opplevelse av å prøve ut noe, fordi jeg tror dere sa at dere ikke var så vant til denne metoden, eller at dere har gått inn på nysgjerrigper.no, som vi for øvrig nå har lagt ut lenka til i chatten, men at dere har på en måte som lærere også måtte øve dere på denne metoden. Hvordan var det? Hvor lang tid brukte dere på en måte på å bli trygge nok til at dere kunne gå i gang med elevene? Eller hvordan har den prosessen har vært med at dere faktisk skal prøve noe som jeg tror var litt nytt for dere? Nei, det er jo ikke veldig avansert. Jeg må jo slå et slag for det heftet til nysgjerrigper-metoden. Det hjalp oss jo veldig. Og så tror jeg veldig på det å bare prøve. Altså, hvor gærent kan det gå, på en måte. Så vi lærte jo underveis, vi også. Nå skal det sies at det var ikke alle som var så utrent i forskning som jeg var. Så jeg måtte lære underveis, men det gikk veldig. Det var morsomt å jobbe på en annen måte og litt større prosjekter. Og, ja. Altså det vi fant ut var jo at vi må ha et prosjekt, altså vi begynte med den akingen, og hvis det gikk helt gærent, så var vi ute og hadde en akedag, liksom. Det var liksom der vi la lista, da.
Og det tror jeg en fornuftig inngang, fordi når man prøver noe nytt, så kan man fort tenke at vi risikerer å miste noe. Altså, vi mister tid, vi mister det vi selv tenker er tradisjonell og solid og skikkelig og opplæring som meningsfull for elevene. Og så har, hva skal jeg si, innsatsen deres har vært nok så moderat i starten. Som du sa, det verste som kunne skje var at dere fikk bare en akedag. Og gikk på det. Men det er klart at, og jeg har sagt det mange ganger, det å, dere startet ikke med et 5 ukers prosjekt hvor dere skulle legge alt inn i dette her. Og det kan være lurt å begynne så smått. Men jeg vil anta, også det dere viser nå, hvor vi jobber med 4 uker med dette forskningsprosjektet, med musklene, så vil jeg anta at både dere og disse elevene vil ved en senere anledning kunne være klar for å gjøre litt mer omfattende forskningsarbeider, fordi nå har de fått det der. Jeg har lyst til å berømme dere for flere ting her. Det ene er at dere, med den akingen tar dere utgangspunkt i elevens verden. Altså det de er kjent med, aking, og de kan veldig lett sette fram hypoteser og antagelser, ikke sant? Hvor langt går det ene og hvor langt går det andre? Og det er en, det vet vi at forskningen peker veldig på at når man tar utgangspunkt i det eleven kan og vet og antar og kjenner, så er det, legger det til rette for god læring. Og så har dere disse 3 elementene som jeg tidligere har sagt nå om at, eller så mange sier at altså undersøkende eller utforskende metodikk, den har 3 elementer. Man må ha et spørsmål, noe man lurer på. Og det er jo åpenbart med elevene, for det er den der litt kjente AK-situasjonen. Hva går lengst? Og det kan man jo godt tenke at, i hvert fall da jeg var guttunge, så ville det vært av betydning for meg. Når jeg skulle på AK-tur med kameratene mine, så ville jeg tenkt at jeg vil ha den greia AK-båt som gjør at jeg kjører lenger enn kameraten min. Så dermed så har det faktisk virkelig en verdi for elevene. Og det andre er at man må samle data. Og det gjør det vi de står og måler med målebånd og stoppeklokker. Og det er jo litt sånn det der hva skal jeg si, the backbone, grunnlagsarbeid i forskningen, altså man må samle en form for data, og dere også hadde på muskelprosjektet en tydelig avklaring, hvordan kan vi få pålitelige data? Jo, sit-ups er kanskje vanskelig å måle, ok, da det gir ikke pålitelige data. Dere viser jo, hjelper elevene gjennom dette her, og det at man kan ha sånne temaer, eller jobbe på en måte uten at det trenger å ta så lang tid, det viser dere veldig. Jeg tror Heidi sa at det ene forsøk en papir, for det tok en time, eller det tok kanskje ikke det en gang. 2 timer brukte. Ja. Og så synes det er veldig fint å høre at dere opplever at elevene etablerer et begrepsapparat, altså et språk. Heidi sa det andre gangen hadde de forskerbegrepene inne, og det er jo noe av det vi driver med i opplæringen. De skal ha begreper, ikke bare begreper om engelsk og norsk og matematikk og naturfag, men også begreper om hvordan etablerer vi kunnskap, hvordan driver man med forskning. Fin elevinvolvering, og så gleder jeg meg å se disse her book creator eksemplene deres, for i den jobben jeg har nå, så sitter jeg og leser mye forskningsrapporter, og det er jo, for det første er det ofte på engelsk, det er ganske lange, og de har bygget opp etter en viss mal, men det viser som elevene gjør, følger på en måte samme malen. Hva var hypotesen vår, eller hva antok vi? Hvilke metoder brukte vi? Hva fant vi av data? Hva tror vi dette betyr? Som på en måte er forskningsrapporten i smått, og det synes jeg er veldig, veldig vakkert å se at elevene er i gang med det der. Får dette betydning for elevenes, hva skal jeg si, tilnærming til det å lære noe på skolen sånn generelt, tror dere? Har elevene, etablerer de en annen tilnærming til kunnskap eller skolefag, tror dere? Jeg tror de tenker ofte at det kan være flere svar på ting. Ja. Og at det er mange ting som kan spille inn. Det er liksom mer åpne for det. Ja, det er litt ulikt hvor langt man har kommet med de ulike elevene, men jeg synes jeg kan se en tendens til det. At jo, det kan være sånn, men det kan jo på en måte være sånn. Så, ja. Håpet må jo være at de får en forståelse av at alt skal ikke bare serveres. Så kanskje hvis de får det litt under huden, at ja, men ok, når vi gjorde sånn, så fikk jeg ikke bare beskjed om hva som var riktig svar, så kanskje de sitter i en mattetime da, hvor det ikke nødvendigvis er forskning vi driver med, men at de skjønner at ok, jeg skal ikke bare få svaret servert, det er ikke sånn vi driver skole. Jeg må forske, jeg må finne ut av hvordan jeg kan løse dette her. Ja, men jeg håper jo også det, og det er det man ser en del studier også, som viser at over tid så får elevene nettopp den holdningen som du nevner, Karin, at de måtte
får en aktiv rolle og tenker at vi skal selv være med på å generere, eller hva man skal si, konstruere kunnskapen, som mange vil si. Tusen takk, veldig spennende, inspirerende. Jeg håper også det. Hadde vi nå vært sammen, så hadde dere fått stående applaus, jeg er sikker på. Det får dere ikke, for det kan ikke teknologien hjelpe oss med. Men tusen takk til begge to.